Jeg har en fornemmelse at dere synes maten var god. Alt er god mat i Drammen. Det er bare sånn som er det bare. Så det er bare å komme tilbake. Og neste gang blir det enda bedre. Alltid et lite hakk på hver gang. Så i februar, allerede nå kan vi lansere det, blir det enda bedre mat. Da får vi kellner, og da får vi... Da er det sånn kellner og... Kommer Oscar Finnsson nå, eller? Alle kommer. Ja, da har vi kokka. Sin mann og sine damer og menn. Og nå skal vi ikke nevne alle som har vært med videre, for det er jo noe til alle. Men du fungerte ikke du.